Plutselig en dag kommer Gunnar, sjefen til Kurt, og stopper arbeidet og sier med den veldig lyse stemmen sin at Kurt må ta sommerferie. Himmel og hav, sier Kurt, ferie nå igjen. Det Kurt og kona Annelise og de tre barna deres som skal på ferie. Bud virker overtrøtt etter sukkerkikket og all løpingen, og etter noen mil ser det ut som han sover. Hva om vi benytter sjansen og setter kursen mot Sentraleuropa i stedet, sier Kurt. Og så sier vi til Bud at vi kjørte oss bort og ikke aner hvor vi er. Herlig idé, roper de andre i kor. Glem det, sier Bud. Jeg hører alt dere sier. Jeg tar bare en powernap. Vi lærte teknikken i barnehagen for litt siden. Og så havarerer de i Sverige og kommer til Kurtby, som er en liten evangelisk, karismatisk menighet et sted i skogen i Sverige. Og der blir Kurt pastor. Så han tror han blir frelst. Egentlig så er det bare veldig alvorlig diaré. Men hva skal jeg finne på, spør Annelise, som er litt misunnelig for at det er så mye oppstyr rundt Kurt og ikke rundt henne. Dei forventer vi oss ingen verdens ting av, sier Kirsti Brud. Du skal bare hjelpe og støtte pastoren, og ellers stelle hjemme og hekle grytekluter, eller sånne underlag som man setter eggeglasset på når det er påske. Målet mitt var å lage noe som kunne kalles blasfemi for hele familien. Helvete, sier Kirsti Brud. Ja, ja, mens han. Det er et fryktelig sted hvor alle de som ikke tror på Jesus kommer etter at de er døde. Og der blir de kokt og spiddet og grillet og knipset på tissen for alltid. Det hadde vært stas hvis det ble sånn. Bortbrenning og plakater og sånt, men det tør jeg vel knappest å håpe på, tror jeg.